Mandag 24. juni dro Larvik håndballskole 2013 i gang. Hele 350 jenter i alderen 10-16 år samlet I Larvik I 5 dager. Her skal de bo, trene og spise. I tillegg skal man gjennom en del aktiviteter på kveldstid, hvor blant annet en tur til høyt og lavt står ganske høyt opp på lista. Vi tok en tur innom framhallen, og der traff vi to blide jenter som akkurat var ferdig med sin første håndballøkt. Da vi to jenter som på håndballskole I Larvik. Hva heter dere? Katrine Løgstad. Maren Lisebeth. Og dere kommer fra? Jessheim. Ja, Borgenbyen. Riktig. Det første gang dere her? For meg så det. Det det, ja? Nei, unnskyld, for det andre gang. Andre gangen, ja. lov å ta feil. Ja. Da var det kanskje I fjor, da. Ja. Nå har dere vært på en økt med Isabelle og Jeanette. Hvordan gikk det? Veldig bra. Kjempebra. Ja. Veldig morsomt. Og flinke. Lærer dere noe nytt innimellom da, eller? Ja, nye øvelser. Så bra, nye øvelser alltid gøy, det jeg enig I. Ellers da, hva dere ser frem til under håndballskolen, hva liksom hovedmotivasjonen for å komme? Treninga. Treninga, ja, og lære nye ting, så det spennende å møte andre da. Ja, og det jo en del av her. Ja, det mange utkjøpere. Det noe dere vil legge, altså, det noe dere spesielt har tenkt at dere kunne tenke dere, eller, kunne tenke dere å lære Når dere her denne gangen, altså ting som dere kunne tenkt dere å bli bedre på som håndballspillere? Ja, jeg har litt lyst på å lære noen nye triks, liksom. Trykke litt på sånn. Fart. Så, ja. Ja, fart med ball. Ja, men da tror jeg nok dere kommer innom det I løpet av uka. Da ønsker jeg lykke til videre, Jeter. Ha det.